Serien X and the fucking City, altså spin-offen til X on the Beach, følger deltakernes liv her hjemme i Oslo. Og nå er det faen meg drama in the camp. Se på dette. Det er det du sier. Alle personene her hater. Nei, jeg sier at du... Du sier at... Andreas, kan du ro deg? Tre av tre. Nei, vet du hva faen? Fuck you. Det kan du bare brenne helvete med. Alt startet med at jeg fikk høre noen av jentene at André hadde slengt veldig mye dritt av meg på festen før jeg kom. Og så senere så fikk jeg høre da at André imiterer dialekten min, bakryggen min, og det synes jeg ikke var greit. Så ja, alle ser på meg. Sandra startet vel med det her etterligningen av oss, da, for den dialekten er veldig morsom, synes vi. Så da gikk meg og André bare bort og spurte hva for hun gjorde det egentlig. Og da eskalerte det. Jeg kjenner ikke deg igjen. Hva faen er det jeg gjør? Dere er sånn, drama. Få drama. Derfor folk ikke liker dere to. Men hva var det som gjorde at det bare eskalerte så voldsomt? Det er jo egentlig det jeg lurer litt på. Fordi at sånn, meg og Andrea så jo aldri hatt noe ting mot Andrea. Det som er problemet i det her, og noe som gjør at jeg også blir ekstra sur, det er jo at de kommer jo, for de vil jo ha en krangel. De vil jo lage en scene, og det er jo det som alltid er casen, liksom. Men til slutt så klikker det for meg også da, fordi at jeg får også nok, og da blir det en scene. Du er helt halvdags. Du er helt en jævlig sjøl, ass. Hvordan er stået mellom dere nå? Vi har ikke hatt noe kontakt med Andrea etter situasjonen som skjedde da. Jeg har ikke noe behov for å ha kontakt med dem. Altså, jeg legger det her greia bak meg, liksom. Hvis ikke du vil ha noen kontakt med meg, I don't care, liksom. Hva er det? Altså, California is burning, and there's people that are dying. Parodiere dialekten min, liksom. Det må du få faen meg stå i, tenker jeg. Sitter krenkt. Andreas, det ser ut som noen har dødd. Hva sa du? Ikke hatt noe kontakt med etter det som skjedde, da. Og jeg bare... Nei, ok. Å, sitte og se voksne mennesker som blir du og hver for seg. Sånn dialekt av meg. Jeg har ikke behov for å ha kontakt med det. Hell. Jeg har lagt det bak meg. Faen, hun klikket med den der jævla bittsommerkransen på hodet. Bare sånn, det er derfor ikke folk liker deg to. Og jeg bare, wow, faen. Hun var sånn jævlig å krangle med. Hun bare begynte å etterligne folk og bare sånn, gud av meg. Det er veldig gøy når hisse i homser. Synes jeg er gøy. Nei, hisse i homser er gøy. Men fuck you, det kan du bare brenne i helvete med. Ja, ok, greit. Ja. Uansett, gøy å se drama på TV. Håper det går bra med de. Og aldri imiter dialekter til Siv.